Hallo. Halla. Da var vi her igjen. Yes, to av oss hvertfall. To av oss. Vi har Vegard borte. Han på jobb, og det en fair reason det. Ja. Vi vet jo at han skal bort hver femte uke, så det må vi bare løse. Og så kom den mandagen her litt brått på. Jeg synes, som vi sa sist, da, ukene går så jævlig fort. Så vi glemte vel rett og slett at han skulle bort i dag, i går. Egentlig, ja, kom på det i går, ja. I siste litt da. Ja, men det løser seg. Så da blir det bare at vi kjører på, og så får Vegard hive seg med neste mandag, og så får vi se om fem uker når ettermiddagsuka hans igjen, om vi da kjører den på søndag kanskje. For eksempel. Ja. Det en lett løsning hvis søndagen passer. Ja. Mm. Men refen Vegard, etterstup, heter det, når de der eldre vikingene han skulle egentlig fact-check det hele tiden, så tenkte jeg, vet du, skal jeg faen meg gjøre det selv? Gjør det jobben til Vegard, det bra det. Ja, så etterstup, og da var det eldre og uføre som enten hoppet ut eller ble kastet ut for stupet. I vikingtiden. Ja, men så sto det også at de ikke hadde noe konkrete beviser på at det hadde foregått i Norden. Ok, så, ja. Men det var et eller annet, en eller annen referanse til en eller annen, ja, tekst av noe slag som det kom fram. Ok, ja. Så det litt sånn myteomspunnet. Ja, ok. Det er det. Ja, men fett. Ja, da poteta, Peru. Peru. Ja, sydlig Peru, eller nordvestlige Bolivia. Så det var faktisk Bolivia da, ja, var inne på det. Så bra. Ja. Men for de som ikke hørte hva vi snakket om sist, hvorfor snakket vi om potet? Det var vel hvordan folk fant på syke ting før. Ja, vi snakket om noe prevensjonsmiddel og litt sånn forskjellig. Ja, ja. Så det er litt spennende hva man gjorde før i tiden, og hvordan det utviklet seg. Ja. Fra å putte elefantdøng opp i mus. Og, den er sjuk. Ja, og til en liten pille som gjør det mye, mye enklere. Men samtidig, det er jo hormonforstyrrelse for kvinner, da. Ja. Og ikke se bort fra det. Det er det faktisk. Det har forandret litt, ja. Det har forandret litt. Uten tvil. Men, ja, nei, men det var i hvert fall for å runde opp de fact-checks som Vegard skulle gjøre. Så da, de løse trådene, veldig bra. Takk for det, Henrik. Mm. Så uka, André, har du lyst til å starte med den? Hva du har drevet med? Jeg kan starte. Jeg kan starte fordi vi har jo egentlig den podcasten her for oss selv, men også et håp om å inspirere andre litt. Altså, er det greit å fortelle litt om hvordan forskjellige ting påvirker hverdagen til en selv, og påvirker livet sitt. Da. Sånn som for eksempel, jeg som har litt sånne forskjellige prosjekter på gang, og synes det dritkult, når man får en oppsving, og det vet jo du alt om også, med appen som du har jobbet med en veldig god stund, eller egentlig ikke så lenge, men du har viet mye tid da, til appen. Ja, det kan du si. Ja, også når du har hodet i sånne type prosjekter og møter motgang, så er det veldig lett å bare grave seg ned egentlig, men det er jo ikke det man skal gjøre. Når man møter en utfordring, så skal man finne en løsning. Og så når man har levd i en retning da, sånn som for min del med å finne det rette stedet og holde drift av det jeg skal holde på med, og fokusert på det ene stedet, og så har jeg hatt en backup plan hele tiden, og så skjedde det seg da med det ene stedet nå på tirsdag. Da fikk jeg en sånn her skikkelig klask i ballene, rett og slett. Det er lov å si. Det er lov å si. Ja. Og da har jo jeg egentlig lært at bare drit i det, bare finne en løsning. Men allikevel, da, fordi hjernen min har liksom skrudd seg den veien og bestemt seg for at der blir det bra. Der ingen andre steder kommer til å bli like bra. Så jeg brukte faktisk 2 dager, blir det da, til å bare få skrudd den bryteren tilbake da, fra den ene veien, holdt jeg på å si, og så tilbake til midten igjen, og så få samlet meg, og bare, nei, da tar jeg den beslutningen om å bare gønne på videre. Backup plan, jeg har jo alltid hatt den, hvorfor skal jeg ikke bare
kjøre på med den med en gang. Ja, ikke sant. Så det gjorde jeg da. Og det, da løste det seg igjen da, ikke sant? Da fikk jeg det svaret jeg ville ha, ja. Og egentlig litt til. Så nå er vi oppe og ruller igjen da. Det er, og det var veldig, veldig behagelig. Så da har jeg egentlig funnet ut av hvordan jeg skal gå frem videre. Så det her med mål og sånn, og så løsner litt sånn smått da. Så det jeg gjorde, eller det som skjedde, det var litt sånn merkelig, for det som skjedde da, når jeg fikk på en måte den der, nå vet jeg hvor jeg skal igjen, etter å ha vært litt nede 2 dager. Ja. Så fikk jeg også litt blod på tann på andre tanker og ideer og sånn, og da begynte jeg å gi en mening til meg selv da, over det jeg skal drive med, og hvorfor jeg skal starte det jeg skal starte. Jeg skal starte det for å hjelpe meg selv, men samtidig hjelpe andre. Og det er løse et problem jeg selv har, som trigger meg mest. Da. Mm. Og da skrev jeg ned det på målarkene mine, i forhold til hvorfor har jeg det som mål, og i hvilken rekkefølge skal jeg utføre eller jobbe med disse målene da, og prosjektene. Så det var på en måte en tankevekker for meg. Da, at når du møter motstand, så er det egentlig veldig enkelt å bare, ja, vet du hva, vi finner en løsning, og så jobber vi med den. Men samtidig, når du er såpass investert i en retning, da, sånn følelsesmessig og bare er supergira, og så kommer det en roadblock, så var det mye vanskeligere enn det jeg trodde da, ja. å snu. Ja, men jeg må bare påpeke en ting da. Altså, for det du sier da, at okay, du får et slag i trynet, så blir du satt litt tilbake, og så blir det sånn at man blir litt sånn... rådvild, kanskje? Ja, litt rann, at du blir sånn der smådeppa, liksom sånn der, ja, vanlig, liksom noe kalt skjeis, og blir veldig negativ fort, da. Mm. Men det tok deg 2 dager, da, og greit nok at det sikkert føltes litt trått og langt ut i 2 dagene, men i prinsippet så er jo ikke 2 dager mye, så jeg vil jo heller se litt motsatt på det, at du fikk det slaget i trynet, og du brukte kun 2 dager, da, på å vri det her rundt det positivt igjen, da. Og jo mer man egentlig jobber med den tankegangen da, så vil man jo klare å flippe det her rundt bare raskere og raskere da. Mm. Så til slutt så... 2 dager blir til 2 timer, og så 2 minutter. Ja, men det spør seg selvfølgelig hvor lenge man har gått og tenkt på det her, og hvor, igjen da, som du var inne på, hvor følelsesmessig involvert du er i det, og hele den pakka, så vil det jo selvfølgelig sette litt dypere spor da, men hvis man hele tiden kan minne seg selv på at det finnes alltid en eller annen mulighet da, Og du har jo vært lur også, for du har jo hatt flere alternativer, men det var bare at du ble veldig låst inn på det ene. Ja, og det frykta jeg jo egentlig når jeg startet med det første alternativet også. For det var såpass kult da, at jeg ble skikkelig gira på det. Og da tenkte jeg at jeg kommer til å bli skuffet hvis ikke det her går. Og så har jeg ikke jobbet nok med de tankene da, at det er en mulighet for at det ikke går. Og da... Ja, men da må man ha en plan B. Det, som du sier da, det var lurt at jeg hadde det. Ja. Da er det bare å gønne på med den backup-planen, og nå er motivasjonen tilbake igjen til der den var, og det er veldig gøy. Mm. Også det som også er veldig gøy, er jo at de rundt meg også er gira på at det der skal skje, da. Mm. Og de rundt meg også gira på vegne av podcasten. Jeg kan jo ta et par eksempler. Vi har jo hatt podcast nå i, det er 5. uka, 5. episode. Og vi har ikke promotert det til noen, på sosiale medier eller på noen som helst plattform, bare til venner og bekjente, sagt at vi har startet en podcast. Sjekk den ut. Og tilbakemeldingene vi har fått da, i hvert fall fra min side, det var sånn, søstren min har sett, hun er 15 år, hei Aurora. Hun har sett på, eller hørt på alle podcastene, sånn for eksempel når hun går på tur, så plugger hun i podcasten og vandrer og lar stemmen til broderen og kameraten surre. Så det er også kult. Også, ja, det er fett. En venninne som også ga oss bra tilbakemeldinger på at vi var inspirerende og vi hadde interessante ting å snakke om, og
Det gir jo også et påfyll av motivasjon for å jobbe videre da, og så stille opp her, selv om vi er en mann short. Jeg kunne ikke sett for meg en mann da uten podcasten, så det er helt greit. Ja, det samme her. Det har blitt en del av mann da. Ja, ja. Det var en melding du sendte i går, det, som var sånn her, gleder meg til å høre podcast i morgen, folkens. Og så bare, Vegard, han kan ikke komme. Nei, stemmer, jeg hadde helt klart bort. Ja. Så det har vel vært uka sånn kort oppsummert. De to dvaledagene mine, da ble det prioritert søvn i stedet for jobbing. Så da tror jeg la meg klokka 9 en onsdag. Og så tok jeg igjen litt tapt søvn og sto opp tidlig og trenet igjen. Ja. Så det er gøtt. Og så hadde vi nå en liten samling utenfor podcasten som... Og så er vi litt dårlig. Ja. Og kunne møtes på privaten nå. Ja. Vegard hadde jo den ideen som han nevnte her tidligere med selfboard. At vi skulle teste ut det. Så det gjorde vi jo på lørdag. Stemmer. Og, ja, altså det ble jo ikke så formelt som på en måte. For der var vi jo casen egentlig at du skulle lage en presentasjon og egentlig stå og presentere det da. Vi tok det litt mer casual, så det endte jo egentlig bare med mye egentlig ordentlige samtaler da, så det var jo veldig bra. Litt likt det vi har i dag, bare off record og kanskje litt mer følelsesmessig prat om livet, og det var vel det som var tanken bak hele prosjektet, å finne sånne små ting i livet som har definert deg, opplevelser, hendelser, traumer for eksempel. Ja. Vanskelige valg. Og så er det sånn, når vi begynner å snakke om en ting, så går det gjerne mye tid i en retning da, og vi skjeier ut ganske mye, så vi rakk vel ikke å gå gjennom så mye som vi hadde lyst til, men det var en tankevekker allikevel da, for at dagen etterpå så reflekterte jeg litt over det, og da fikk meg til å tenke på hvor ofte er det mennesker gjør det nå om dagen? Altså setter seg ned rundt et bord bare for å snakke om livet til hverandre, sånn i dybden generelt. Ikke bare hvordan går det på jobb, går det med studiene, hvordan går det, men faktisk hvordan går det med deg, og er det noe i livet ditt som har påvirket deg i den retningen? Gå grundig til verks da, med hverandre. Det blir jo litt som en sånn psykolog-session, egentlig. Ja, og det som egentlig er litt fint med det, er jo at man trenger ikke å være med en psykolog for å få mye utbytte av det, da. For man kan ofte være sin egen psykolog også. Det er jo mange som sitter og fører dagbok og sånn type ting, da, og får på en måte lufta tankene sine, da. Og bare det kan hjelpe deg til å finne ut av en god del ting som du kanskje ikke klarte å artikulere på samme måte tidligere, da. Så bare det å sitte og snakke på den måten og få litt feedback og så videre, det kan være veldig verdifullt. Og det tror jeg det var også sånn på lørdagen, selv om vi sporet den, vi skulle egentlig snakke da for det meste om fortida egentlig da, og hva som hadde på en måte ledet opp til nuet. Men vi endte jo fort opp på fremtiden da. men det var mye bra samtaler, det var det. Så, det var det. Vi kommer definitivt til å kjøre et nytt forsøk. Vet ikke når, men det får vi til. Ja, det ordner seg. Og så, så var det litt av meditasjon der også da. Ja, kult. Ja, hva synes du om det egentlig? Altså, har du meditert mye egentlig? Ikke veldig mye. Nei. Jeg har kun de få gangene hvor jeg har satt av 10 minutter sånn typ mellom jobb og trening. 5 til 10 minutter. Hvor jeg har fokusert på pusten og prøvd å senke skuldrene. Men det er ikke noe guiding. Så det er vel kanskje det jeg trenger for å ta steget videre. Men den session vi hadde nå, da, som jeg fortalte deg før vi gikk live, så hadde jeg jo besøk av onkel og tante i går, og så spurte jeg hva jeg hadde gjort i helgen. Og så oppsummerte jeg lørdagen, da, og så sa jeg at vi avsluttet med, ja, vi tre gutta da, avsluttet med 10 minutter, eller 14 minutter, ja. Meditasjon. Og da, reaksjonen deres, så jeg tenkte de skulle fnise litt, men det var litt sånn, det kunne egentlig vi trengt da.
Det, det er litt kult, for da, da vet du at det er flere som, som er åpne for det. Og jeg, jeg tenker også det er kult for min del også, som skal i gang med noe... Ja, type meditativt opplegg. Ja, ja. Opprydning oppi skallen. Ja. Ja. Nei, men det er jo litt sånn det er, at du skal rydde litt i arkivet ditt innimellom, og, eller i hvert fall få, få ting til å roe seg da. Ja, absolutt. Jeg synes det var kjempeordeit. Følte meg litt sårbar. Vet du slett? Ja. Sikkert fordi at du sitter med lokka øyne med tre kompiser rundt deg og gjør noe som du ikke er vant til å gjøre. Og, eller to kompiser rundt deg. Mm. Du fikk det til så bra, ja. Det var en tredje der. Ja, jeg gikk dypt. Ja, ja, men det er bra. Men, ja, men altså, det er jo en, altså, jeg har jo meditert ganske mye de siste årene, egentlig. Og jeg synes også det var, altså, det er spesielt å gjøre det med noen andre. Da. Så jeg har gjort det med mamma et par ganger, faktisk. Så jeg måtte tenke meg litt om, så det har jeg faktisk gjort, da. Og det var egentlig bare for å få hun også litt til å meditere da. Så, nei, men det som var litt artig også med å gjøre det da, fordi jeg satt i, med en gang så satt jeg og tenkte på ja, nå sitter jeg med noen andre liksom, og så ble jeg veldig bevisst på det da. Og da, men så sitter jeg og tenker, men nå skal jeg jo faktisk meditere da, og da er jo hele kluet er jo bare akseptere og anerkjenne at de tankene er der, men ikke rette så mye fokus til det da, og heller bare rette fokuset tilbake til pusten, eller hva det er du på en måte forankrer deg i da, fokuset. Så etter 15 sekunder, 20 sekunder, så bare snappet jeg over, og da var det ok, liksom. Og da var det veldig smooth, da. Så, jeg er enig. Når du sier at du har gjort det med mammaen din, så må jeg være ærlig og si at jeg har vel vært gjør som jeg sier, ikke som jeg gjør person før, og fått mamma og pappa til å prøve å meditere litt. Ja. For jeg tror de hadde hatt godt av det. Og, men jeg har vel ikke presentert det som ok, nå skal du sette deg og meditere i 10 minutter før du legger deg, men jeg har sagt at i kveld så synes jeg at du skal, før du legger deg, bare sette deg i senga eller et eller annet sted du er komfortabel, og så puste, fokusere på pusten din, og prøve å roe tankekjøret. Ja. Det er jo litt av klu i meditering, også, eller meditasjon, at du, ja, du fokuserer på kun én håndfast ting, da. Så hjernen ikke spinner rundt i alt det andre som skjer i livet ditt, eller skal skje i livet ditt. Mm. Og... Jeg vil tro at de gjorde det den kvelden jeg var læreren og sa at de gjør som jeg sier og ikke som jeg gjør. Mm. Og jeg vil vel egentlig være flinkere selv også. Ja. Og det var som vi snakket om sist, så var det mye stretching. Og siden forrige gang så har stretching... matta mi logger ut hver dag, og da er den mye flittere brukt. Ja, det er det. Så den skal bli brukt mye, og da tenker jeg at vi kan jo prøve å meditere litt der også. Ja, absolutt. Mm. Jeg merker altså meditasjon, det har faktisk hjulpet meg veldig mye, men det er en ting man må øve på, for det tok lang tid før jeg følte at jeg begynte å få det til. Da. Få det til, få utbytte av det. Ja, faktisk. For det er jo reps, det er jo som trening, eller det er jo trening. Ja, det er akkurat det der, men det er litt... Jeg vet ikke, ofte, altså trening, det er så... Håndfast. Si? Ja, så, det er så inngrodd i oss, at vi vet så godt at hvis du skal bli god, da, i god form for eksempel, så må du repetere øktene dine. Da. Det nytter ikke å bare dra på treningssenter og så løfte benkpress en gang, og så er du på toppen av verden. Det sånn fungerer ikke, og alle vet at det ikke fungerer sånn. Men det er akkurat det samme med meditasjon også, da. I starten så mediterte jeg bare 5 minutter, og jeg merket egentlig ikke noe sånn stor forskjell etter de 5 minuttene, men så begynte jeg å merke at jeg var mer avslappet, det var roligere opp i hodet mitt etterpå da. Så begynte jeg etter hvert å øke det til 10 minutter og sånn, og så fikk jeg bare mer og mer dreisen på det da. Men det, altså jeg kan merke hvis jeg har en veldig stressende dag da, og jeg merker at jeg prater fort, jeg prater høyt, og det er liksom opp og ned hele veien, og jeg merker at jeg er stresset da. Så kan jeg sette meg og meditere i 10 minutter, og så er det bare alt støy roer seg veldig da, og det kommenterer Sofie, altså hun kan være sånn, ja, du skal ikke gå og meditere litt da, hun merker på at jeg er helt oppe i skyene da. Ja.
at det er mye greier som foregår. Og, så, og hun sier jo bare at når jeg er ferdig å meditere, da, så er det akkurat som det er en annen person som kommer ut, for da er jeg mye, mye roligere og mye mer behersket. Da. Så, okay. Så jeg merker effekten sånn, liksom. Jeg kan jo kjenne meg igjen da, i forhold til det med å, når du er oppspilt på et eller annet vis. Forrige uke så hadde jeg en episode på jobben hvor det var en, ja, en fyr da, som irriterte meg noe jævlig. Mm. Og så kjente jeg at jeg ble irritert. Og det, det var liksom ikke greit. For det var ting som ja, jeg burde bare kastet bak meg. Så da gikk jeg opp på det vi kaller furterommet da, i andre etasje på jobben. Og da satt jeg meg på en stol, og så brukte jeg 2 minutter på å bare puste. Og når jeg gikk ned derfra igjen da, så var det borte. Ja. Så det, det ligger noe i det, altså bare gi seg selv en liten timeout, uansett hva, hva det måtte være, bare du har en annen edge du må ta av. Så, amen. Ja, ja. Så, ja men jeg tror det er et veldig nyttig verktøy, og jeg tror det er noe som mange, mange burde gjøre, faktisk. Gi det en sjanse i hvert fall, og teste litt. Men guidet meditasjon kan være en veldig fin måte å starte på, da. For da, det kan være vanskelig å sitte der når det er helt stille, da. Fordi med en gang det kommer en lyd, så hopper oppmerksomheten din og fokuset til det, da. Og så kan du, så, ja, jeg vet ikke, jeg tror det er litt lettere å drifte, da. Så hvis du har en guidet meditasjon, så kan det være lettere, sånn til å begynne med, og prøve å holde deg fokus. Jeg har mye guidet meditasjoner, bare sånn, jeg synes det er smooth. Da. Mm. Så, har du noen å anbefale, hvis det er noen som er giret på å teste? Ikke noen sånn spesielle navn, altså det jeg gjør er egentlig bare, jeg finner frem noen på YouTube, og så, som har cirka den varigheten jeg ønsker. Da. Men så er det noen som har sykt irriterende stemmer, og, så da må du begynne å finne ut litt av hva du liker. Da. Men i det siste så har jeg holdt på med litt visualisering. Så da er det litt blanding egentlig. Men da er det sånn der, ja, typisk sånn som vi gjorde da, sånn 14 minutter, et eller annet sted mellom 10 og 15 minutter da, det synes jeg er veldig passe ja. Lengde. Men det er egentlig bare å finne noe, altså, finne noe som du synes er behagelig å høre på da, og noen som du synes er behagelig å høre på. Mm. Og sånn at det ikke er for spacet, for noen er jo veldig sånn der, jeg skal vekke alle chakraene i kroppen din, og det er liksom ikke måte på da, og det kan bli mye for noen da, så, og så er det noen som er veldig sånn casual og bare fokuserer på pusten. Og det blir som på yoga da, det er noen som er litt mer intuit og har den der vinyasa flow og litt sånn, ja, chakra breath og ja, prate litt med tæra og, ja. Det kan bli litt mye innimellom, ja. Men man har godt av det da, både yoga og meditasjon. Har du prøvd ja. Noen apper da? For det er noen apper ut på markedet som Headspace og litt sånn forskjellig. Ja, jeg har prøvd Headspace, og så har jeg prøvd hva heter den igjen da? Det er en eller annen meditasjonsapp til. Husker jeg ikke hva den heter, men jeg har prøvd det, og de fungerer greit det. Men jeg synes egentlig YouTube og ikke noe fungerer like bra. Mm. Faktisk. Så, men det eneste som kan være irriterende på YouTube er at du kan få reklame midt i meditasjonen din. Men da ser du bare sånn tips, pro-tip. Da har du sånne gule streker på reklama. Du må passe på at videoen din ikke er i en spilleliste, og så kan du bare spole til slutten av videoen, og så trykker du bare replay, og da er alle reklamene borte. Ah, pro tip. Ja, det er faktisk pro tip. Det er life hack. Ja, for du sitter og mediterer, og det kommer en reklame, da... Ja. Spoiled. Ja, ja det er litt smålei. Hopper litt av det. Ja. Ja. Ellers, ikke noe nytt å melde. Det er... Nei, det er godt å være i gang og være i gang med en ny uke. Mm. For da er det mange nye muligheter. Mandag, beste dagen. Ja. Det er litt sånn vi lever om da. Sette standard for uka di. Ja, ja. Riktig. Og det gjorde jeg til morgenen da. Da hadde jeg 90 minutters kombinert økt på crossfitten. Det var heavy. Ja, det er ikke dårlig. 90 minutter non-stop. Ja. Det er bra. Hardcore. Hardcore. Men ja. Nei, over til deg da, Berger. Ja, uka den har jo egentlig bestått i å treningslogg. Jeg har jo holdt på med den biten der, kom ganske langt. Ja, jeg fikk jo sett, jeg fikk en liten smakebit på lørdag. Ja, stemmer. Mm. Så den begynner å ta form. Så ja. Da begynner jeg å få et ganske klart bilde. Ser dritbra ut. Ja. Jeg tenker sånn at den kan ikke komme tidlig nok, den treningsloggen. Men, Ja, jeg tenker litt sånn, ja. Så det er derfor jeg prøver, og jeg hadde egentlig et håp om å ha det ferdig denne uka her. Men da det var det med den tida også. Ja. Så, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Så skal jeg få til et møte til med hun, Helena. Og så skal jeg pitche det til henne, sånn som det ser ut nå. Høre om hun har noen kommentarer og noen forbedringsforslag. Og
Det var OL-håpet på hest. Ja, ja. Stemmer. Så da får vi se hvordan det går. Men jeg tror jeg har klart å... For jeg fikk jo, jeg vet ikke om jeg sa det sist, men jeg fikk jo et bilde av den der treningstavla hennes da. Hun fører jo det her for hånd. Mm. Så da fikk jeg et bilde av den. Så det jeg egentlig har prøvd å gjøre, egentlig, å matche den treningsloggen her med den tavla da. Men selvfølgelig, det blir jo noen forandringer her og der da. Så jeg tror det forslaget er ganske bra, så det blir spennende å høre hva hun synes om det da. Ja. Så det er egentlig på den utviklingsbiten. Når det kommer til selve appen, så er jo den på vei ut. Så den ligger jo oppe på Apple, jeg vet ikke hva det er for noe, developer-siden det der. Så driver de utviklerne og holder på med siste finishen nå da, før de trykker submit. Og da er det et par dager, sier de, til det launched. Ja. Mm. Så jeg har sett for meg at sånn kanskje torsdag at da... Kanskje. Da spiller kanskje. Det. Ja, kanskje. Det kan hende. Så det er spennende. Så jeg vet ikke hva jeg skal forvente i det hele tatt. Så det er ganske sånn der... Så jeg prøver egentlig ikke å tenke for mye på akkurat den biten. Så bare ta det litt som det kommer. Mm. Og bare tenke fremover. Altså fokusere på treningsloggen og fokusere på de tingene som man må ha på plass. Mm. Men så hadde jeg holdt på med Terms of Agreement. For den måtte jo fort på plass da. Jeg har aldri lest en Terms of Agreement i hele mitt liv, og nå hadde jeg ikke noe valg. For nå måtte jeg sitte og redigere selv. Da. Heldigvis så finnes template på de greiene her. Ja. Så jeg trengte ikke å skrive hele greia selv. Men Jesus Christ, det er kjedelig. Ja, hva er det som er viktig? Hvis du har en mal, da, så er den er på en måte blank noen områder for at du skal kunne legge inn dine egne Terms of Agreement. Ja, eller det er mer sånn at de seksjonene er på en måte ferdig skrevet, og så skal du legge inn selskapsnavnet ditt for eksempel da, til å begynne med. Da. Og så er det liksom sånn, så står det i sånn parentes etter Nutriors AS, da, så står det we, us, are, sånn type ting. Da. Så at hver gang det er referert, eller hver gang det står we, us, are senere, da, så er det referert til Nutriors. Så de er ganske fint satt opp på den måten. Mm. Men så er det jo noen ting som den templaten ikke inneholder som jeg vil ha med, så da må jeg jo skrive egne avsnitt. Men så er det mye egentlig, det er jo selvfølgelig ansvarsfraskrivelse, det er jo det hele greia går ut på egentlig. Så det er jo bare å passe på at man har tettet de fleste smutthuller. Ja, så ingen bruker appen som en fasitball ting her i livet liksom, og så kommer de og saksøker det. Ja, noe sånt. Ja. Ja, et eller annet. Ja. Så det er greit å ha det der på plass da. Det er det. Så jeg skal gå over den litt grann til og legge inn et avsnitt eller to til. For det er et par ting som er greit å ha med. Og det er litt det du er inne på der da. Ja. Så, nei, da, hvis jeg satt med den og fikk smekka ut den akkurat i tide, så da får vi se da hva som skjer. Så det er litt spennende da. Så jeg aner jo ikke hvor lang tid det tar eller fra Apple for de godkjennere da. Men de sier et par døgn, det er det de har sagt. Ok. Så det blir spennende, veldig spennende. Men det er egentlig det jeg har holdt på med. Så det har ikke vært sånn vanvittig mye som har skjedd. Jeg hadde jo møte med regnskapsføreren. Det hadde jeg faktisk. Ja. Det var jo på tirsdagen, eller? Og det gikk jo veldig bra. Gjorde det, så da fikk vi ordnet det med kontrakten og den biten her. Da. Så nå er... det i orden, så har jeg fått skrevet kontrakt med de som jeg skulle skrive kontrakt med. Da. Så det er et par signaturer som mangler, men i hvert fall kontrakten altså, er helt 100. Da. Så det er veldig deilig å få det i årene, og da kommer siste regningen fra Appsmaker nå, så den skal betales i kveld. Og da er det meste av det økonomistyret på en måte over for nå, da. Så det blir veldig deilig. Da. Det er liksom, det er alt klappet og klart. Alle andelene er fordelt, og ja, ting er som det skal. Da. Så det er moro. Det er moro. Ja. Og da er, for de som har vært inn og søkt på bedrifter på proff.no og sånn før, ligger det også da rollefordelinger, eierandelfordelinger og sånn der klart da, eller? Ja, vet du hva, det vet jeg faktisk ikke. Nei, hvordan det foregår? Ikke. Ja, for Vegard skal jo være med som styremedlem. Mm. Men jeg har ikke snakket med de to andre om det. Så jeg vet ikke helt, men det blir jo mer en sånn formalitet da, for du har jo de eierandelene du har da, så, og det er jo så mye på en måte som man har å si da. Men det er jo kult det da, få opp den strukturen og anker det også. Så vi skal i hvert fall ordne det med Vegard, så får vi se hva det blir til med de to andre. Ja, ja. Spennende. Ja, det er spennende. Ja, nå det smeller, men som du sier, du har ikke lyst til å tenke så mye på det, fordi det...
det er litt sånn uvirkelig kanskje også. At, fan, på torsdag så skal det, eller rundt der da, så ja. Er produktet ditt ute. Ja, det er... Det er barnet ditt. Ja, men det er veldig rart. Altså, det er liksom det er, som du sier, litt sånn uvirkelig, litt surrealistisk. For det er jo som sagt, jeg har ikke peiling på hvordan det blir tatt imot da. Jeg har jo hele tiden sett for meg at det kommer til å bli en litt sånn lengre prosess da, hvor du på en måte okay, får noen nedlastinger, og så tar det seg opp sånn sakte, men sikkert da, at du må jobbe litt for å få det å gå opp, men når det først har spredt seg bra, så sprer det seg jo raskere. Men at det tar litt tid å på en måte få det i gang da. Men nei, det blir dritkult å følge med på da. Jeg gleder meg som en liten unge til det, men jeg prøver ikke å tenke for mye på det da, for det er jo, ja, som sagt, jeg har ikke peiling. Det kan være... 10 nedlastinger første døgn, og det kan være 1000 liksom, så ja, andre ikke. Men har du fått tilgang til en side hvor du kan følge med på antall nedlastinger og sånn, eller? Ja, så det er litt kult, så gjennom Apps Maker Store da, så får jeg en plattform, så logger jeg meg bare inn på en nettside der, det er noe Firebase heter det, og da har du oversikt over brukerne, du har oversikt over hva folk på en måte, hvor folk er mest inne, hvilke funksjoner som blir mest brukt, så kan du hjelpe til å resette passord da. Du kan ikke se passord selv, men hvis det blir noe feil med en eller annen bruker da, så kan du hjelpe til å sende dem et nytt passord og sånne små ting da. Ja. Så kan du dele ut gratis abonnementer og sånne type ting er mulig å gjøre. Så du kan styre også enkle tekster og sånn kan jeg også forandre da, så jeg slipper å på en måte få utviklerne til å endre en enkel tekst i appen da, for det hadde vært kjipt å betale for. Ja. Så de har gjort det tilgjengelig sånn at jeg kan endre de tekstene selv da. Så det er veldig bra. Så, ja. Så da får vi se, så blir det spennende å følge med på den siden der. Ja, var det jeg så for meg at det der hadde nok jeg satt timesvis og bare tittet de første timene. Ja, jeg også, kommer nok til å følge med det, ja. Ja, og så har dere jo gratis første måned, hvis man, eller når man laster den appen, så får du automatisk en gratis måned. Ja, stemmer. Så det er jo en fin liten gullerot det, for veldig mange. Ja, det er jo det, og så er det avhengig av feedback da, så hvis ingen laster den, ikke sant, så kan dere ikke gjøre noe for å forbedre det, så nei, det er veldig bra. Det ja, bare sats på at ikke det bare er en stjerner og kritikken hagler. Nei, ja. Men jeg tror vi har testet det såpass bra at jeg regner med at, men det er sikkert noen gode opplevelser, og så er det noen dårligere opplevelser, og så får vi jo bare prøve å ta høyde for de dårlige opplevelsene, og prøve å rette opp de så fort som mulig. Mm. Det er jo ikke noe annet å gjøre. Men det er jo viktig da, at det i hvert fall fungerer i henhold. Jeg skal laste den appen, selv om jeg ikke har hest, men det skal jeg most definitely do. Det er, spesielt når treningslogen kommer, da kan jeg bruke den for meg selv. Ja, ikke sant. Kan du det? Ja, faktisk. Flotte økte dine, ja. Ja, det går det faktisk. Ja, det skal du ikke se bort fra at jeg gjør, kaller meg selv Hingsten André eller noe sånt da, vet du, på appen også. Passer bra. Ja. Ja. Nei, men det blir spennende. Så det er en spennende tid i møte nå. Det er det, virkelig. Ja, så bare ta det som det kommer. Ja. Men ja, jeg prøver så sagt å tenke langsiktig da. Tenke litt hvor vi har lyst til å ende opp med. Og så prøve å tenke at det, hvordan det går på en måte nå i starten og sånn. At det har ikke så mye å si. Og prøver heller å se langt frem da. Og tenke at når den treningsloggen kommer på, så vet jeg at det er mange som kommer til å laste den ned. Bare på den biten der. Så jeg vet jo på en måte at det som skjer den første uka nå, det har jo egentlig ikke så mye å si. Det er bare spennende. Ja, altså, ja. Det er som du har sagt til meg før da, at du har jo et mål som du har satt for deg selv, som du ikke, eller som du har satt langt frem i horisonten da. Et bestemt mål, og det er mange muligheter for å, du har god tid da, ja, på å oppnå det målet. Sånn, i det lange løpet så har du mange muligheter til å oppnå det målet. Og det her er jo første springbrett egentlig. Og så får du bare se hvor langt du kommer med det da. Og du, når den launcher nå, så jeg garanterer deg at du får jo sikkert 1000 downloads den første uken eller noe sånt. For det er jo en gratis måned. Dere har promotert bra på Instagram. Dere har jo fått gode tilbakemeldinger fra hestejenter spesielt i England, USA. Ja. Ikke sant? Det har vært En del feedback. Ja, så det er kult. Så det er flere som har skrevet på en måte, bare sender en melding på Instagram og bare gleder meg til å teste appen. Så det er flere som er spente da, så vi vet jo at det er interesse for det.
Så, nei, så det er bare å ikke henge seg opp i det, og bare ta det som det kommer. Jeg tror det er fornuftig. Ja. Men det jeg har litt lyst til å gjøre sånn fremover nå, det er egentlig å, jeg tenkte på, for du vet, jeg har begynt å notere dagene mine, og bare skrive sånn veldig grovt oppsummert hva jeg gjør da. Men jeg tenkte å modifisere den litt, grann. Så det jeg egentlig tenkte å gjøre er å sette meg ned kvelden før, og så bestemme meg for hva er det jeg har lyst, eller hva er det jeg skal gjøre dagen etter da. Sette opp en timeplan for meg selv, rett og slett da. Men det skal ikke være en sånn der nazi timeplan som du feiler på tredje timen liksom, og så driter du resten fordi det ble alt for hardt å følge. Det skal være kun punkter som jeg har lyst til å gjøre da. Så, ja. Si fire punkter som du kan sjekke av en etter en liksom. Ja. Ja. Så ikke noe klokkeslett? Nei, ikke noe klokkeslett. Altså, det er bare at jeg skal gjøre de tingene da. Og da får jeg se litt grann hva de tingene blir, men hver hverdag for eksempel, så skal jeg meditere på morgenen, jeg skal lage lunsj som jeg skal ha med på jobben, det er sånne ting som dette skal jeg gjøre da. Og da i stedet for at jeg skal skrive dagen etter bare den tingen jeg har gjort da, så hvis jeg ikke har gjort noen av de delene, så må jeg enten skrive en minus og ikke meditert eller ikke lage lunsj da, men i stedet så kan jeg heller bare huke av de tingene, og da kommer det tydelig fram. For jeg ser på meg selv da, det er ikke alltid sånn, jeg skriver, ikke meditert da, for eksempel i helgen da, så jeg glemmer å logge eller noe sånt da, så, er det, så merker jeg også at det er de dagene hvor jeg har vært sløv med rutinene mine, da ofte logger jeg dem ikke. Så det er bare sikkert sånn der liten cop-out da, så da slipper jeg å se det på papiret at jeg ikke har vært så flink nå i helgen for eksempel da. Så det, får du fokus på det negative da, når du skriver «jeg har ikke meditert». Ja. Det er også, det forsterker liksom det negative. Det da, når du skriver det på blokka, så skal du stirre på det hver gang du blar frem til den siden der. Så det høres ut som en jævlig god vinkel å angripe det på da, for en sånn dagplan. Ja. At du faktisk har dagen før, så setter du opp de tingene som er mest viktige for deg å få gjennomført. Og da kanskje du også kommer på ting du kan gjøre dagen etterpå der igjen da. At du kan planlegge uka enda litt bredere. Ja. Så jeg vet ikke om det, etter hvert så blir det såpass rutinert at du har hele uka bare, det her skal jeg gjøre. Ja, brått, fordi litt av kluet mitt er at jeg må prøve å være mer produktiv da. Og innimellom så er det veldig bra. Mens andre ganger så føler jeg liksom ikke at jeg får tid til å gjøre de tingene jeg egentlig har tenkt at jeg skal gjøre da. Så det er litt utfordrende, og så da tenker jeg at det å få skrevet ned bare noen ting da, som du skal gjøre, det hjelper deg å prioritere dem da. Sånn som for eksempel hvis jeg ikke har meditert på morgenen da, men det står i boka mi, meditere, så enten må jeg sette en hake eller et kryss ved siden av den, da kan du banne på at jeg setter meg og mediterer 9:30 på kvelden før jeg skal ta kvelden da. Ja, det var det som vi snakket om, de der atomiske rutinene forrige gang, at du har alltid 5 minutter du kan slenge inn en liten stretch eller en liten push-up, eller stå på hendene. Så stupe kråke, hvis du har lyst til å lære deg det igjen. Ja. Det høres veldig lurt ut. Vi har jo startet den podden her, da, fordi at vi skulle både ansvarliggjøre oss selv litt, og fordi vi ville ut av komfortzonen, vi ville gjøre noe nytt, og vi har alltid drømt om å lage en podd, en podcast. Og det her er jo bare en forsterkning da, den dagboka, eller at du planlegger dagene dine såpass nøye. Så den skal jeg adoptere, i hvert fall en form av den. Ja. Altså, starting tonight. Ja, jeg tror det kan være veldig lurt. Og så tenkte jeg å gjøre det sammen med Sofie også da, bare sånn, ja, dagen hver vår da, men liksom sånn, er det noe på en måte ukeshandle for eksempel da? Ok, vi skal begynne å ukeshandle. Sett oss ned på søndag da. Da må vi faktisk sette oss ned, og så må vi planlegge uka. Ellers så får vi ikke ukeshandlet. Og da er det sånn, da står det i blokka at nå skal man planlegge ukeshandlingen den søndagen. Og da har begge det på agendaen, og da gjør vi det. Så, kult. Kan dere kanskje ta en sånn plot twist innimellom også, da, på en random onsdag eller noe sånt, at dere planlegger hverandres dag? At du skriver hva Sofie skal gjøre? Takk igjen. Det blir spennende. Kanskje det. Ta en helgedag. Ja, jeg tror det. Ja. Nei, men så det tror jeg blir bra. For jeg hørte en sånn, altså jeg hører jo en del på type podcaster og forelesninger og diverse da. Og da hørte jeg den ene der, så det var Jordan Peterson da. Og han snakket om dette med at man må forhandle med seg selv. At du er en person du må forhandle med. Og det er veldig sant. Man
sier jo til seg selv, vi har snakket litt om det tidligere også, men at man sier til seg selv at man skal gjøre en ting, og så gjør man det ikke. Så det er sånn, du har ikke kontroll på deg selv da. Altså åpenbart så har man ikke det. Men da er det jo litt med det her med timeplan og sånn, og ikke sette opp alt for strikt da, fordi igjen, jeg må forhandle med meg selv, og hvis jeg setter opp noe helt sinnssykt nå, så vet jeg at jeg selv kommer ikke til å følge den planen da. Så derfor starter jeg bare med sånn tre punkter da, så jeg tror det er litt viktig å holde den veldig enkel, fordi da har jeg forhandlet med meg selv, ok, de tre tingene her, det klarer du å gjøre. Gjør de tre tingene her, det låser ikke dagen din for mye, fortsatt mye frihet, men det kan du gjøre da. Sett den i de tre tingene, så starter jeg, og så gjør jeg de tre tingene da. Og som du var inne på da, etter hvert da, så blir du mer og mer rutinert på de tingene her, og etter hvert så kan du planlegge mye mer, og du kan ha en striktere timeplan, og det betyr ikke at du skal låse deg helt, men du kan ha en striktere timeplan, som da gjør at du er hyperproduktiv da, i forhold til det du har vært tidligere, fordi du rett og slett er mye mer strukturert, og du vet hva du skal gjøre da. Ja, altså når du er såpass mye mer effektiv, og får gjort det du skal, så kanskje du frigjør mer tid på kvelden uansett, ikke sant? Ja. Og det med å forhandle med seg selv, vi snakket vel om det typ i første podcast eller andre podcast med sånn å gi seg selv en hele tiden da, så gi deg selv en utvei. Det er jo egentlig det man skal unngå da, at du heller skal gi deg selv en sjanse til å lykkes. Og det er sånn, det der typiske komme seg opp litt tidligere om morgenen og så legge seg litt tidligere om kvelden, for eksempel, komme seg opp på sine egne premisser, ikke fordi at sjefen sier at du skal møte på jobb, men fordi at du har lyst til å stå opp og være litt mer produktiv da, ja. Få mer ut av dagen din. Og jeg synes, altså den der forhandlingen der da, for det er jo det det er, at du prøver å vinne over den indre djevelen i deg, som forteller deg at du skal sove lenger, eller du skal ligge og se på Netflix, binge en serie i stedet for å kanskje, ja, sette av planlegge neste dag da. Jeg synes de forhandlingene der er vanskelige fortsatt, selv om jeg nå har jeg lykkes med det å komme opp tidlig om morgenen hver dag i 5-6 uker da, men fortsatt så ligger jeg, og det er en slåsskamp da, og faktisk komme seg opp til riktig tid. Ja. Men jeg får det til da, jeg vinner. Ja. Så det er vanskelig, men det er ikke umulig da. Nei. Så jeg vet ikke om kanskje den timeplanen gjør det enda litt mer lettere, at du har faktisk en boks du må haka, så du må opp. Ja. Kan det? Ja, det kan det. Du har en eller annen påvirkning der. At du skriver opp det nå, du skal opp før klokka 7 eller et eller annet sånt, du skal opp før klokka 6, at du rett og slett tar det som det ene målet ditt for den eksempel. Dagen. Ja. Ja, absolutt. Jeg tror det er mange som kunne hatt bruk for en sånn liten checklist i livene sine i forhold til å være mer effektiv og kanskje være mer effektiv i et parforhold, for eksempel, at hver fredag så skal vi sette oss ned og prate i 2 timer, liksom, for eksempel. I forhold til kosthold, da, som du sier, planlegge uka, og det igjen har en positiv effekt på økonomien, da. Som igjen har en positiv effekt på parforholdet, fordi økonomiske problemer har ofte en tendens til å bli et issue i et parforhold. Ja. Så nei, det er mye som kommer, eller mye godt som kommer ut av å innføre litt rutine, ja. Og det å kunne forhandle med seg selv og kommunisere med dem man bor sammen med, for eksempel. Veldig, det er det. Og det er litt kult at du spiller videre på, og ser hvor mange ting som det faktisk kan påvirke, da. For det er mye. Det er litt kult, altså, hvis man tenker på at du er en node i et nettverk. Altså, i løpet av livet da, så vil du i hvert fall bli kjent med ca. 1000 personer, om ikke mer. Og det er litt fascinerende å tenke på, egentlig. For hvis du blir kjent med 1000 personer, da, så betyr det at du er en person unna 1 million mennesker. Og det betyr at du er 2 personer unna 1 milliard mennesker. Så det er sånn, når du tenker på en liten handling som du gjør, da, det blir litt som å sleppe en stein i en vanndamme, liksom, at du ser de bølgene. Ripple effects. Ja, at det påvirker ting rundt deg som du ikke har peiling på. Da. Og det tror jeg helt ærlig talt at det gjør. Da. Så at selv om alt virker så svært og så diffust og så langt unna hverandre og alt det greiene her, så tror jeg faktisk at det er små ting man gjør, at det kan ha
større effekt på ting rundt deg enn det du faktisk tror da. Litt sånn vi snakket om på lørdag også, med det her, vi snakket om, ja, hvis jeg ikke hadde opplevd det her da, hadde jeg suttet her i dag. Mm. Det litt sånn, og det er mange ting som kan påvirke i forskjellige retninger. Ja. Så snakket vi litt om det med å frigjøre plass i harddisken, eller i datamaskinen din. Mm. Frigjøre CPU-storage. Ja. Frigjøre litt plass i prosessoren. I forbindelse med det å ikke ha fokus på unødvendige ting, da, som ikke, ja, som du ikke kan styre. Mm. Og det i forbindelse med da, å gå inn i dype rabbit holes på internett og sløse tid der. Det er en ting fra lørdagen da, som jeg faktisk har også reflektert litt på. Og jeg tror jeg også har blitt veldig påvirket av den der dokumentaren som jeg har snakket om et par ganger. Ja, stemmer. Social network, eller? Social dilemma. Dilemma, ja. Ja, anbefales. Men det at du bruker så mye tid på de sosiale plattformene og YouTube da, som vi er ute på, at du blir slukt i en retning, i et rabbit hole, som da prøver å, ja, det du prøver er jo å få deg til å bruke mer tid på plattformen. Men samtidig, det den algoritmen ikke vet, da, det er at den former deg på en måte også, fordi da har du gått inn på en link eller en YouTube-video som omhandler, la oss si, ja, flat earth da. Og da vet den at, ok, de som trykker på Flat Earth-videoen, de bruker mer tid på YouTube, hvis de da får presentert en konspirasjonsteori om JFK da. Mm. Så da kommer den i related videos på høyre siden av YouTube-skjermen. Og det er jo sånn den algoritmen fungerer da, og da blir det bare sugt videre ned i det ormehølet der da. Mm. Og det er fellesnevneren på YouTube, Facebook, Instagram, alle de store som har ads involvert, for det tjener penger. Ja. Og på Facebook så kan det ha en ganske dramatisk effekt, fordi at du har disse gruppene som danner seg med ekstreme holdninger, og de igjen da påvirker hverandre, og du blir låst inn i, du kommer inn i et sånt ekokammer da. Mm. Så nei, jeg fikk en liten sånn, ja, hva skal jeg si, tankevekker. Ja, tankevekker, påminnelse om ja. At jeg kanskje skal prøve å begrense den der tommelscrollingen min litt mer, ja. Selv om jeg har blitt flink. Flinkere. Ja, men jeg tror det er veldig viktig å være bevisst på den tingen der, og spesielt når man tenker på at den saken her er designet for å få deg til å bruke tid på det. Mm. Og så har du den negative effekten med det ekokameret ved siden av der igjen da. Mm. Men jeg tror det er veldig, veldig bra å være bevisst på det. Det er det. Men det er den der forsterkingen. Altså for jeg tegnet opp en sånn der, hva skal jeg si, en loop, som egentlig beskriver litt hvordan vi fungerer da, i forhold til måten vi tenker på og resultatene vi får. Mm. Og det minnte meg litt om det der ekokamera du snakket om der. Da. Fordi sånn som ting, ofte så havner man i en spiral egentlig, da, at man havner i den der samme rutine som du er i hele tiden. Da. Ja. Og så føler du at du ikke har tid til å gjøre ting, du føler at du ikke er god nok til å gjøre en ting, og du føler at jeg vet ikke, at den tingen kanskje ikke passer deg, at det ikke er en del av, jeg er en del av image ditt, jeg vet ikke hva det måtte være, men du har mye sånne unnskyldninger og greier da, eller mye sånne tanker og, om ting som på en måte påvirker hva du tror da. Mm. Så det som er på en måte troen din da, på et eller annet, det påvirker, det genererer tanker. Så utifra den troen du har om et eller annet, så genererer det tanker. Og de tankene du har om diverse ting da, hva heter det for noe? Påvirker følelsen i kroppen din da. Og de følelsene i kroppen din påvirker handlingene dine igjen. Og de handlingene dine påvirker resultatet ditt, og resultatet ditt, det påvirker da igjen troa di da. Så for å gi et eksempel på det her da, så var det når koronapandemien slo inn da,
så var det i Utah, mener jeg, så var det to restauranter som drev kjappene sine ved siden av veien der, da, på hver sin side av veien, et stykke fra hverandre, men samme strekka da. Og så treffer koronaregene, og de blir nødt til å stenge ned, og samme storyen som overalt ellers da. Og han ene da, han tror, da troen hans er at koronapandemien har fucka opp hele businessen hans da. Så det tror han at koronapandemien har ødelagt for han da. Så det produserer de tankene om at koronapandemien har ødelagt det da. De tankene igjen produserer negative følelser hos han fyren her da. De negative følelsene gjør at han ikke tar noe action i det hele tatt. Han gjør ingen handling for å gjøre noe med det her da. Fordi det er koronapandemien som har fucka opp for han. Så det har ikke noe med han å gjøre, ikke sant? Han er et offer da, for koronapandemien. Så det produserer den følelsen som gjør at han ikke gjør noen ting for å fikse situasjonen, som igjen gjør at businessen hans fortsatt er stengt, som igjen forsterker troa da, på at koronaen ødela businessen hans. Da. Så da får han enda mer negative tanker om koronagreiene, så produserer de samme følelsene, så produserer de samme handlingene, så produserer de samme resultatene, som forsterker troen hans på det. Da. Der har du den der... loopen, da. Ja, ja, da har du din ond loop, ikke sant? Yes, ja. Og så har du den andre fyren her da, på andre siden av veien, som det samme skjer med selvfølgelig, og Chapman stenger det, og han tenker, ok, hva kan jeg gjøre med det greiene her da? Koronapandemien prøver å ødelegge businessen min her, hva kan jeg gjøre for å fikse det greiene her da? Så han tenker at han skal åpne en drive-thru da. Så han gjør noen modifikasjoner på kjappa si og lager en sånn der drive-thru-sak. Og bare businessen hans går så det jomer da. Så han får opprettholdt alle de her smittevernsreglene. Og har businessen hans gått bedre nå enn den gjorde før da. Så det vil jo si at han ser hva som har skjedd da med det koronagreien og sånn. Og så begynner det å sette i gang tankevirksomheten hans. Da. Han er ikke et offer for det, ikke sant? Og produserer da positive følelser da, i forhold til, ok, hva kan jeg gjøre for å på en måte fikse den situasjonen her da? Så han begynner jo da å ta handlinger mot å få endret resultatet her. Og de handlingene der gir jo resultatet i at han får inn flere folk da. Og han ser jo da på koronagreiene her som en mulighet. Ja, som en mulighet rett og slett da. En positiv greie da. Og da igjen, når han ser at det... han begynner å få flere kunder, så forsterker han jo da troen sin på hele den rutinen her igjen, som påvirker tankene hans igjen i samme runden, så han får jo på en måte en positiv spiral. Da. Så her har du to helt like ting som skjer med to personer som driver i samme nisjen på samme sted. Og den ene går det kjempebra med, og den andre går det kjempedårlig med. Da. Og det, men det er også, som jeg egentlig skulle litt også frem til med denne greiene her, da, er jo at det er kun én ting da, i denne sirkelen her som du har muligheten til å endre på selv. Da. Og det er faktisk tanken din, da, om hvordan du tenker på det. Da. Den kan du styre til en viss grad. Ja, du kan det. Og det er der du har muligheten til å på en måte bryte ut av det her mønstret på. Ja. Så, nei, så jeg synes det er kult det eksempelet der med de to folka der da, men da tenkte jeg litt på det der ekokammeret som du... Ja, det er veldig fort gjort å havne der, og det er som du sier, han ene ble et offer for omstendighetene eller omgivelsene, et offer for alt rundt seg, mens han andre tok bare grep da og så mulighetene. Han ene stengte ned, og da får han andre et større marked rett og slett. Ja. Det er jo helt genialt, og den samme runddansen der gjelder jo ikke bare for de. Det er jo for oss alle sammen. Absolutt. Det gjelder absolutt alt. Ja, og jeg merket masse til det etter at vi begynte å ha den podcasten her og ha de businessmøtene og sånt nå, at det var den der bli påmint at du kan gjøre noe med egentlig alt. Ja. Altså, det er du har egentlig ingen å skylde på annet enn deg selv. Og det var som vi snakket om nå, at du skal forhandle med deg selv og prøve å styre tankene dine i den retningen du har lyst til, og ikke være feig da, og tenke at du har fylt ut potensialet ditt som 28-åring, 27-åring. Ja. Så, for det har man ikke. Det er en cop-out. Ja, ja, det er faktisk det. Så nei, genial den sirkelen der. Altså. Det er tanker,
eller tro, tanker, følelser, handlinger og resultat. Ja. Ja, for de som ikke ser på boka til Berger. Men det er virkelig verdt å tenke på, at for den gir veldig mening. Du kan tenke på det i forhold til når du fikk det neiet ditt i forhold til den her lokasjonen. Da. Ja. Så var det igjen da, det produserte følelser. Ja, ja. Som bare ga deg den her litt dårlige sirkelen. Da. Men så brått så, fuck it, jeg kan ta lokale nummer to. Mm. Den tanken der produserte en følelse, et lite håp her, ikke sant? Altså, nå kan du gå litt videre med den her, da. Mm. Og det påvirket igjen handlingen din til å ta kontakt med han, som igjen ga deg et annet resultat, da, som igjen feeder en positiv loop, da. Åpner nye muligheter igjen, ikke sant? Ja, faktisk. Så å ha kontroll på hodet sitt, da, tankene, den er veldig viktig. Det er vel egentlig det vi ønsker litt å oppnå med å sitte her, også, og hjelpe hverandre til å ha kontroll på computeren som sitter der oppe på toppen av skuldrene våre, og hjelpe andre til å gjøre, bli mer bevisst på det. For det handler jo om å være bevisst. Blir du ikke bevisst på det, så får du ikke gjort noe med det. Nei. Og kanskje man trenger noen å snakke med, da, og det vil jeg jo anbefale alle egentlig, at hvis du føler at du ikke er der du vil være, snakk med noen som er det da, eller vet hvordan du kommer deg dit, eller hvordan du skal tenke for å få til det du har lyst til, eller altså, snakk med noen som kan hjelpe deg. Altså, det å være sammen med deg og Vegard er jo grunnen til at jeg vokser, føler jeg da. Mm. At, vi har jo snakket om det før på podcasten, at du blir, henger du med 5 idioter, så blir du den 6. idioten. Mm. Så velg dine venner med omhu egentlig, og bruk minst mulig energi på ting som irriterer deg, som trekker deg ned. Ja, angående det da, jeg kan jo si det, altså jeg sluttet å lese nyheter for sikkert 3 måneder siden. Fordi du blir jo deprimert. Ja. Da, alt av nyheter. Ja, og jeg blir så engasjert, altså jeg blir sånn følelsesmessig involvert i disse tingene da. Så jeg merker jo at jeg blir irritert over det, og så ofte så nyheter er jo mye negativt da. Og da tenker jeg jo igjen, når du hele tiden blir engasjert i det negative da, så er jo ikke det er ikke akkurat så veldig positivt da, for sinnet ditt da. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre et forsøk. Det var egentlig etter jeg hørte på en lydbok med Tim Ferriss, 5-Hour Work Week. Ja. Så hørte jeg på han, og så sa han at han hadde sluttet å lese nyheter. Mm. Og så sa han, gjør et forsøk, slutt å lese nyheter, og så går du for eksempel til kantinedama eller et eller annet når du står i matkøen, da, og så sier du bare sånn, shit, jeg rakk ikke å lese avisa til morgenen din. Var det et eller annet jeg gikk glipp av som jeg burde ha fått med meg, eller? Stort sett så er det, nei, ikke en dritt. Nei. Ikke en dritt, liksom. Så det er sånn der, og jeg har jo merket det også, det er liksom det er ingen verdens ting jeg går glipp av, da. Og så merker jeg også en annen ting, det er jo, eller det er flere ting da. Det ene er jo at jeg gidder ikke å involvere meg så mye i diskusjoner lenger da. Jeg tenker bare at jeg har ikke alle fakta her uansett, så da gidder jeg ikke å bli med i diskusjonen da, fordi jeg ikke har alt det. Så da merker jeg at jeg holder tilbake, jeg har ikke så sterke meninger om ting da. Jeg bryr meg liksom ikke like mye om å vinne de diskusjonene da. Så jeg merker at det er litt lettere for meg å holde det ego i sjakk også, da. For det er jo bare snakk om å vinne diskusjoner. Så det har jo bare med ego mitt å gjøre. Ja, og så frigjør du litt av denne CPU-en du snakket om, da. Ja, ikke minst. Mm. Og jeg merker at når jeg tenker over alle interaksjonene jeg har, og alle impulsene jeg får og sånn, da. Altså, høyt opp i 90% av de er positive, da. Mm. Og det også er jo sånn, det er nesten bare positivt. Når jeg ser rundt meg nå, så er det er så mye positivt da, hele tiden. Så jeg får ikke den der loaden med bare negativ skit som jeg ikke får gjort noe med uansett. Da. Bare dumpa i hodet mitt hver morgen. Mm. Så det har vært en skikkelig befrielse faktisk. Og igjen, jeg har ikke gått glipp av en DM shit. Fordi er det noe viktig, som virkelig viktig som skjer? Du får høre det. Ja, du kan banne på at du får høre det. Da. Det er det første du får høre omtrent, vet du. Men du går ikke til det ekstreme og liksom lokker øya når du går forbi TV-er og sånt nå? Det er ikke noe sånt? Nei. Det er ikke det. Men jeg bare sånn, jeg orker egentlig ikke å bare engasjere meg i det da. Nei. Så det har vært veldig positivt.
Så det tror jeg, altså det ikke sikkert man trenger å kutte det helt ut, sånn som jeg har gjort da. Men i hvert fall prøve å redusere det da. Fordi, ja, prøve å få med deg det viktigste liksom. Og så det finnes noen sider også som på en måte samler de største nyhetene da, det som på en måte har vært i nyhetsbildet over litt tid da, sånne saker som faktisk er, kanskje angår deg litt mer da. Så det finnes noen sider, nå har jeg ikke noe eksempel på det da, men jeg vet at det finnes noen sånne type nyhetssider som samler noen nyheter fra flere sider da, sånne hovedoppslag da. Og som ikke er politisk vridde, holdt jeg på å si. Ja. For det er jo utallig mange aviser og nyhetskilder som er da. Ja. Så, ja, og det er også en annen ting som har irritert meg med media da. Altså ja. Går ut og later som du er nøytral, og så åpenbart så er du ikke det da. Så det er så uærlig da. Det liker jeg ikke i det hele tatt. Men, sånn som for min del da, som er Manchester United idiot, så jeg må jo inn på United.no og lese nyheter om laget hver eneste dag. Det tror jeg ikke jeg klarer å legge fra meg. Men den er jo litt positiv igjen. Ja, ja, det er fordi, ikke så mye negativt der. Nei, det er sånn hvis Ole Gunnar blir sparket eller noe sånt, det er litt kjipt. Ja. Går det ut til en sånn mild depresjon? Eller? Men ja, nei, men det er noe med det, fordi altså, det er jo på en måte positivt, og du oppsøker det ved å... Fordi du har lyst til å få info om det, da. Men nyheter, altså der blir du bare peppra med, på en nyhetsside da, altså du blir peppra med alt fra kjendisnytt til noe utenrikspolitikk, til en eller annen sportsnyhet, til et eller annet produkt som de selger, altså det her kan være på samme bilde, ja. Altså det er bare om å gjøre å fange oppmerksomheten din, om å gjøre å få deg til å trykke inn på de tingene da. Litt tilbake til det vi snakket om i sted med de medieplattformene nå, eller sosiale medier nå. Ja. Det er sånn klikk og din oppmerksomhet lengst mulig. Ja. Det er en evig krig om det. Ja, det er jo det. Så jeg tror det kan være et godt tips det også, ettersom det er så mye negativt. Altså, en grunn til at det er mye negativt i nyheten nå, da, bare så det jeg har sagt. Altså, misforstå det rett. Nyheter er en business. Ja, ja. Ja, ja. De har en businessmodell de også, og du er kunden deres. Og det er jo sånn altså, i forhold til positive følelser og negative følelser da, så er det altså, negative ting det, nå husker jeg ikke det jaktige tallet på det, men jeg mener det er sånn 7 eller 8 ganger at det påvirker deg 7 til 8 ganger mer enn positive nyheter da. Og det er jo det biologiske grunner til altså, hvis du beveger deg fremover da, og så får du positiv feedback, så får du egentlig en bekreftelse på at det du gjør og den retningen du beveger deg i, det er en riktig retning da. Men får du negativ feedback på noen som helst måte, så er du nødt til å stoppe opp og tenke deg om, ok, er det jeg som gjør noe feil? Er det den personen som ga meg negativ feedback som er på jordet? Men du må stoppe opp, og så må du sjekke litt da, om faktisk de tingene som, hva skal jeg si, de tingene som du gjør, om det er riktig da, sånn at du faktisk ikke beveger deg inn på noen områder du ikke burde da. Og det trenger ikke noen personer å gjøre, eller det kan være med steder du er på, what not da, men altså du får en, men en gang du får en negativ feedback, så må du stoppe opp, og så må du reflektere over hvorfor, hva, du må klare å dra det her inn i rammeverket ditt igjen da, og så før du kan bevege deg videre da. Og det er jo det nyhetene spiller på. Så du vet jo at det negative nyheter, at det treffer deg så mye hardere enn det positive nyheter gjør, og det er jo derfor det er mye negative ting også, og mye clickbaits da. Det er jo nettopp derfor for å få deg til å reagere da. Og det gir jo mening da, for at hvis du ser på vi mennesker generelt, så higer vi etter å spre negative nyheter da. Altså hvis det er, har du hørt at han var utro med ho, eller har du hørt at ja, han døde i går, og ho døde i går, og, ikke sant? Ja. Det er med en gang, det er noe negativt som har skjedd, og så skal vi være den som forteller da. Ja. Vi skal være den som har den nyheten, ikke sant? Ja. Det samme er det med mediebyråene nå. De skal være den som sprer den nyheten, skal være først ute med den nyheten. Spesielt når det er noe negativt, for det trigger så vanvittig da, i oss mennesker. Ja. Ja, så det henger jo helt ihop med vår natur, som du sier da. Ja, absolutt. Så det er jo greit å ha i bakhodet da. Men igjen da, det er sikkert at man må slutte å lese nyheter, det er ikke det som er poenget mitt da. Men man burde i hvert fall kanskje redusere det litt da, for jeg tror jo vi generelt er veldig opptatt av å være veldig, hva heter det for noe, oppdaterte da. Ja, vi lever jo i en verden som er overfylt med informasjon, kontra 20 år tilbake. Ja. Det er jo helt vanvittig hvor mye tilgang vi har til informasjon. Ja, og så skal du inn og oppsøke alt som måtte ikke ha med deg å gjøre hele tiden. Ja. Så du ser jo på ting som
ikke skjer rundt deg, nesten mer enn du ser på ting som faktisk skjer rundt deg. Ja. Og det er ganske sykt. Det er ganske sykt å tenke på. Ja. Vi har jo et eller annet sånn der Dunbar's number, har du hørt om det? Ja, det virker kjent, men nei. Jeg husker ikke nøyaktig antallet. Jeg tror det er sånn 158 personer eller noe sånt da. Som, altså, the Dunbar number, det sier noe om hvor mange personer du klarer å ha et forholdsvis, hva skal jeg si, et forhold til da, som ikke er helt overfladisk da. Jeg mener det er 158, eller så er det 258 da. Mm. Et eller annet sånt, kanskje det er 258. Men det her har jo med... tror de da at det har med stammer, eller når vi bodde mer, eller levde mer i sånn type stammer tidligere og sånn da, at det var liksom størrelsen på de liksom samfunnene som vi levde i da. Ja. Og da sier det seg selv da, at når det er det du er, hjernen din på en måte er bygd opp etter da, og så brått så får du bare det negative oppsummeringen av livet til 7 milliarder mennesker bare trøkka i panna di med en gang du står opp på morgenen. Mm-hmm. For meg så er ikke det helt riktig, altså. Det er et eller annet med det som bare ikke er helt riktig. Så, ja, da, så hold deg oppdatert, men pass på hvor oppdatert du holder deg, da. Ja, absolutt. Det er muligheter for å begrense det meste her i livet, egentlig. Det er jo... Vi lever et overflodssamfunn på mange måter. Og det er et godt tips du kom med der. Jeg tipper seerne og lytterne våre har godt av å høre det innimellom. Ja. Altså, fordi at det er noe av det første mange gjør om morgenen, og noe av det siste de gjør før de legger seg. Ja. De ser på skjermen sin, og så blir jeg oppdatert på det siste som har skjedd de siste 10 minutterne, ikke sant? Ja, jeg scrollet jo sikkert gjennom kanskje 3 nettaviser da. Mm. Og så jeg brukte sikkert 3 kvarter kanskje, i hvert fall da, om dagen, ja, ja. På disse nyheter liksom. Ja, ja. Og så det blir ganske mange timer i sluttstykket da. Og når man da snakker om litt hva man har lyst til å få til å være produktiv og de tingene her, altså jeg kan ikke bruke så mye tid på noe som produserer så mye negative følelser og tanker hos meg. Mm. Det er ikke kompatibelt da, og da... Nei, jeg ser på meg selv nå, når jeg skal på toalettet, ja. Så har jeg telefonen med den, ja. Og da er du jo scroller gjennom ting som ikke har noe med deg å gjøre det helt tatt, og så sitter du kanskje 10 minutter lengre på dass da. Ja. De 10 minutterne kunne du brukt til noe annet, ikke sant? Ja, det er helt håpløst. Ja, jeg sier det igjen, Dama, hun pleier å sende meg melding når jeg sitter på do. Ja. Analprolaps, utropstegn. Ja, det er bra. Ja, det er kjempebra. Jeg takler for det, Kristin. Men det er noe med det der at man hele tiden, igjen tilbake til at man må forhandle med seg selv, da. Men det er jo litt med, altså, hvem er det du har lyst til å bli, da? Hvem er det du har lyst til å være? Altså, ikke hvem burde du være, men hvem er det du har lyst til å være, da? Og hvis jeg har ikke lyst til å være en person som våkner klokka 12 hver dag, liksom, og har sovet 13 timer, liksom, og skjønner du hva jeg mener? Mm. Det er en liten del av det, men det er en person jeg ikke har lyst til å være, da. Ja. Så det betyr jo at jeg har lyst til å stå opp tidlig om morgenen, da, for å starte å ha en produktiv dag, da. Og så hvis man tenker sånn, hvem er det du vil være, da, så kan man få svar på veldig mye ting man burde gjøre. Mm. Du vil gjerne være en som er effektiv da, og kanskje utretter noe og får til de tingene setter seg øye for. Og det, som du sier da, det å være han som ligger på sofaen og på en måte kaster bort mange av timene sine i livet, det er vel samme for meg også. Jeg har lyst til å være en effektiv og produktiv person som folk kan kanskje lene seg på og være omsorgsfull for de andre og ha tid til å ta vare på de rundt meg. Og det å reflektere litt over hvorfor man vil være det da, er det for din egen del, eller er det fordi at du skal være det fordi noen andre trenger deg? Er det å bruke litt tid faktisk på å stille seg de spørsmålene der, som du sier. Hvem vil jeg være? Ja. Og når du da setter deg målsetninger også, da, så kan du stille litt det spørsmålet andre veien igjen. Mm. Når du har satt deg et mål, et eller annet som du har lyst til å få til, da, så kan du spørre deg også, hva er det her hjelper deg med? Da? Hvem blir du ved å få til de tingene her? Da? Altså, hvilken kvalitet er det hjelper deg å på en måte få fram?
og så videre, at du på en måte, ok, du setter opp et mål, altså hvem er det du har lyst til å bli? Du setter opp et mål utifra hvor du har lyst til å være igjen om så og så mange år, da, og de tingene du har lyst til å utrette, men så kan du spørre deg tilbake igjen, hva er det faktisk det målet her får fram i meg, da, av kvaliteter, og så videre, da, sånn som det helsetilbudet ditt, da. Mm. Du har lyst til å hjelpe folk, og du har gode grunner der, på en måte, da. Mm. Og da har du lyst til å være en sunn person som går foran som et godt eksempel, og som kan også hjelpe andre til å knytte litt sterkere bånd til sin egen helse, mm. og syke også, ikke minst, da. Ja. Så på en måte at man tar den i revers igjen, da, og spør seg selv, altså, rett og slett hvilke kvaliteter det får fram i deg, da. For da, da kan man også klare å tune inn de målene sine enda bedre, og at man også får en legit grunn, da, til hvorfor du vil få til akkurat det du vil få til, da. Det er ikke bare at det er, å, her kan jeg tjene masse spenn, mm. men det er faktisk at det har noe, at jeg vet ikke, at det er noe verdifullt på et annet nivå, på en måte. Ja. Det er rett og slett å utvikle karakteren din til noe, ja. Da. For det er jo egentlig litt det det handler om, da. Det med disse målsetningene og sånn nå, da. Det er jo for at du skal bli en spesifikk person, da, som du ikke helt vet hva er nå, men som du har lyst til å jobbe deg mot, da. Mm, men du vet litt rann, hvem det er, da. For du har, som du sa, visualisert litt. Rann. Ja. Så jeg vet ikke om du går inn og på en måte utforsker den karakteren din som ligger der oppe, eller der fremme, heter det vel? Ja, altså, det har jeg egentlig ikke gjort så mye akkurat det der, faktisk, men det er jo litt kult, da. Jeg har egentlig bare sett for meg litt mer settinga jeg er i, men ja. Vet du hva, det skal jeg faktisk ta med meg, det er kult, det skal jeg tenke litt mer på. For det jeg har gjort, da, det er litt artig, da, for jeg leste det tipset her i en bok, egentlig, eller tips, det var bare det en fyr drev med, da, og han drev og visualiserte mye, da. Så det han gjorde, han hadde sikkert sånn 9 personer, eller, som han hadde studert livet til i detalj, da, så han visste hvordan type personer det her var. Mm. Og så hadde de personlige egenskaper som han beundret, da, hos disse 9 personene. Og det var det ikke historiske personer? Jo, alt mulig, men det var noen han kjente og sånn, ja, da. Så, ja. Så det var litt forskjellig, egentlig. Men, så jeg tok litt konseptet hans, egentlig, da, og det jeg gjorde da, var egentlig at jeg hadde 4 personer, da, som jeg så for meg, og så var det, da sitter jeg på et langbord, så du er på enden av bordet, da, så du er på en måte, du er, hva skal jeg si, overhodet i den forsamlingen her, da, det er du som styrer showet, da. Mm. Og så kan du bare se for deg at du liksom, hver og en av disse personene kommer inn, da, og setter seg ved bordet, og så har de sine karakteristikker og så videre, og så kan du føre en samtale med dem, da. Og det høres jævlig spacet ut, men det som er greia er at du, når du stiller spørsmål på en måte til disse personene, da, så får du svaret utifra den karakteren som de er, da. Og da kan du faktisk, det er en måte å tenke på, da, og få litt klare svar tilbake. Så det var litt kult, så jeg hadde på en måte, Jordan Peterson var den ene som kom inn, for han er sånn som jeg ser for meg, i forhold til dette med moral og hvordan du skal oppføre deg i dagliglivet. Han på en måte er et anker, da, for å si det sånn, etter hvordan du burde oppføre deg, rett og slett for å holde stilen ren og være en god person. På en måte. Ja, rett og slett. Enkelt og greit. Da. Og så har du neste, det var Grant Cardone som kommer inn. Han har en eiendomsmogul, da, og er bare rett på hvordan tjener mest mulig, hvordan, ja, tips og triks til hele den eiendomsbiten, da, og hva du burde gjøre der. Og så var det Dan Pena, som bare er helt syk i hodet sitt. Da. Han er bare sånn der hyperproduktiv, ikke sant? Og bare nekter å godta noen som helst unnskyldninger. Og så var det Tony Robbins til slutt, da. Han er mer sånn der allround-type, som har, ja, hva skal jeg si, mye sånn coaching og har mye gode tips, da. Men det var sånn der god, liksom, sammensetning, da. Og da, for da var det alltid, når du kom liksom til Dan Pena, så er det bare skjerpt at du kunne gjort jævlig mye mer i dag, og altså, du får ikke noe skryt her, liksom. Og da, jeg vet ikke, fikk du liksom... Var det han du ble litt redd for når du gikk tilbake på den der checkbook-lista di? At du ikke skulle se de negative tingene? Ja. Du må være gjennomførbart det her, altså. Ja, det strøk. Ja. Nei, fy fader. Men det er liksom kult, altså, måter man kan visualisere forskjellige ting på, da. Og det kan faktisk gi deg mye, da. Men jeg likte den du snakket om, å faktisk visualisere deg selv når du har fått alle tingene, og hvordan person er du da, da. Ikke bare hvilket miljø er du i. Nei, jeg er enig. Men jeg også ser for meg at hvis du inkluderer andre mennesker inn i, ja, i en visualisering, da, sånn at du kan sette tankene deres på en måte inn i dine egne tanker, eller få deres tanker
Fordi når du tenker, så tenker du på Henrik sitt språk, du tenker på, som er norsk da, og så tenker du i dine baner hele tiden. Så hvis du klarer da å tune det inn på andre menneskers frekvenser, så får du litt andre, jeg vet ikke om du kan spore litt av, jeg vet ikke, hva føler du når du er inne i en sånn type prosess? Altså, det var litt kult, fordi altså, den ene kvelden da, når jeg gikk gjennom det her, så spurte jeg, for da hadde jeg ikke, altså, hva skal jeg si, jeg spurte mer et litt sånn der åpent spørsmål da, bare sånn, ok, nå har jeg gjort de tingene her liksom, hva er det neste nå da? Mm. Og da var det sånn, for jeg sleit litt med å finne ut hva jeg skulle gjøre nå da, neste steget liksom, for jeg følte på en måte at nå var det her ferdig, jeg hadde overlevert det til utviklerne, så nå drev de på en måte å baka sammen der det skulle komme noen forslag, og så videre, og starte den utviklingen da, og da sto det litt stille for meg da. Mm. Og da var det sånn brått, så han, Grant Cardone da, han er også på sånn der massive action, det skal skje noe hele tiden da, og da var det bare sånn suppehul liksom, bare begynne å promotere shit da, begynne å Facebook-siden, få opp den, bare få spredd ordet liksom, ja. Dritlat er du nå liksom, som bare ikke har gjort det her allerede da, og bare den der, altså jeg hadde sikkert kommet på det selv hvis jeg hadde stått og tenkt på det, altså misforstå meg rett, men du får en smelt i trynet da, på en måte, altså det er litt rart å, men den hjelp, og da ble jeg sånn der, faen, jeg kan jo gjøre helt sjukt mye liksom, da fikk jeg liksom en liten sånn, en tankevekker der også, så det var, det var spennende, og så selv om jeg kanskje hadde hatt en kjempebra dag, da hvor jeg hadde stått 6 timer etter jeg kom hjem fra jobb da, så kom jeg til Dan Pena rundt bordet da. Han er bare, Rassel, du har ikke gjort en dritt i dag, liksom. Du kunne gjort mye mer, og det er bare sånn, jeg kunne faktisk gjort enda mer, selv om jeg er jævlig fornøyd med innsatsen min, så kunne jeg gjort mye mer da. Mm. Så, nei, jeg vet ikke, den er, det er litt artig. Ja. Jeg har ikke gjort det på en stund nå da, men den er litt sånn, jeg vet ikke, litt artig, og så blir du flinkere på det også, jo mer du gjør det da. Så det blir jo mer... Ser du personen tydeligere og tydeligere fra gang til gang? Eller? Ja, faktisk. Ja, du blir mye flinkere på det. Ja, kult. Han som jeg hørte det på, det var Napoleon Hill som fortalte om det da. Han hadde gjort det i flere år, og han sa at han, det ble så virkelig for han da, disse samtalene etter slutt, at han måtte slutte å gjøre det, for han ble så weirda ut av hele greia da. Det tok over livet hans. Ja, han sa at han klarte det. Til slutt så klarte han ikke å skille på hva slags samtaler han faktisk hadde hatt da, og hva som bare var oppi her. Ja, så han sa at han måtte bare slutte med det, men han hadde hoppet i mange år da. Han ble litt schizofren av det liksom. Det hørtes litt sånn ut, så... Okay, men, så må ha noen sånne terms of agreement på det greiene her også. Yeah. Dere sitter hjemme, ta det steg for steg, ta det rolig. Yeah, ja. Nei, men jeg skal definitivt, når jeg får øvd meg litt og hatt noen reps, så skal jeg inkludere det i min meditasjon. Ja, for det er litt kult å bare, å bare teste litt og litt med fantasien din og prøve å utforske den litt også da. For det er noe som jeg ikke er så flink på å utvikle egentlig da, fantasien min. Det er ikke ofte jeg sitter og prøver å tenke kreativt og... Nei, det er noe med det. Jeg har gjort det litt nå da, i forbindelse med podcasten. Og jeg synes det er dritgøy i forhold til sånn video og musikk og lyd. Og det har fått meg litt interessert igjen. Altså jeg tok jo, sa det til deg i sted, jeg tok jo opp munnspill her om dagen, liksom. Ja, kult. Dritkult. Ja, det var egentlig en greie på jobb. Når vi selger biler, mange bilseller har en sånn bjelle man ringer i. Ja. Men det har ikke vi. Så jeg tenkte, jeg hadde et munnspill, altså bare hver gang jeg selger en bil, så skal jeg spille på munnspillet. Ja. Og så sa jeg til en kollega at, jeg skal lære meg flåklippa, ja. Så hver gang jeg selger en bil, skal jeg spille flåklippa, liksom. Og så hadde jeg litt tid i går kveld da. Da satt jeg meg ned i 2,5 timer, og lærte jeg meg flåklippa. Ja. Det er effektivitet, produktivitet, bare bestemme seg. Nå skal jeg gjøre det. Ja. Så det var kult, så nå kan jeg, i hvert fall introen da. Ja, det holder det da. Du skal ikke spille hele flåklippa 3 minutter hver gang. Da forsvinner den effektiviteten og produktiviteten litt. Ja, da tror jeg du får hissige kollegaer da. Jeg er jo dritt lei det der flåklippa. Ja. Det er snart jul da, vet du, så du skal se på TV og... Ja, ikke sant. Jeg skal faktisk skrive opp, i morgen er det tirsdag. Ja. Tirsdag. Så en checkbox for meg, det blir meditere. Nice. Det er bra. Ja.
Det er et godt punkt. Og stretch. Ja. Den er innenfor. Oi. Alright. Er det noe mer rundt, for nå har vi snakket om litt forskjellig. Er det noe mer rundt litt forskjellig? Ja, absolutt. Men det handler jo om det der rett og slett med den forhandlingen med deg selv da. Ja. Det er jo mye av det det går på. Og, for det er ikke åpenbart at der, altså alle vet det hvis man faktisk bare tenker seg om lite grann da. Mm. Har du 100% kontroll på deg selv? Du har ikke det. Ikke det helt tatt. Så det er noe man må tror man aldri, øve på. Tror du noen gang har 100% kontroll på deg selv? Nei, aldri. Nei. Det tror jeg ikke. Men du kan være mye nærmere det, enn det man er i dag da. Ja, og det er jo litt det som er egentlig litt målet også da. Ja, så, selvkontroll også. Ja, altså som vi snakket om i sted, å være bevisst på det. Ja. Og jeg tenker at hver gang man snakker høyt om noe, så blir man mer bevisst om det. Så det å ha de samtalene her, om du har det med samboeren din, eller mammaen din, eller broren din, eller søsteren din, bare prøv å være litt mer bevisst på deg selv, og den du forhandler med. Det er jo deg selv. Mm. Vi har jo en god greie her, synes jeg da. For jeg får en påminnelse på hvordan jeg bør håndtere ja, han det jeg skal forhandle med han, hele tiden. Og jeg lærer mye av deg og Vegard. Og de der tankene, det er vel kanskje det som har satt mest spor da. Som Nightingale ja. Snakker om. Ja. At det har fokus på tankene dine. Altså, tenker du nok på en ting, så skjer det. Og så tenker du på alt du er redd for, så vil du bare gå i et negativt spor, eller så går du i frykten hele tiden da. Da skjer det ingenting, da går du og gjemmer deg. Mens tenker du på det du har lyst til, på det du har lyst til å oppnå, så kommer du alltid et steg nærmere. Ja. Så, ja. Det, men det er veldig, veldig sant det du sier, og det er, altså, du blir det du tenker på. Ja, altså, det er litt sånn, hva heter det, knekkebrød, vasa eller noe sånt, det er, ligger noe i det, du blir hva du spiser, du blir hva du tenker på. Ja. Det er veldig sant. Ja, for det altså, neurons that fire together, wire together, er det sånn litt ordtak, og det er jo rett og slett at når du tenker på noe, så er det noen nevroner som fyrer i hjernen din, og så lager det baner i hjernen din, rett og slett. Og hver gang du tar det valget, da, si at det er å stå på morgenen. Da. Hvis du har slet med å stå opp på morgenen, du har vært jævlig sløv tidligere, da. Så du har stått opp i 8-tida, har du dratt deg ut av senga, så skal du brått begynne å stå opp 6, så vil ikke kroppen din det. Og det er fordi du har fortalt hjernen din at hver eneste morgen så skal du stå klokka 8, og det skal være vanvittig tungt for deg, så du skal helst trykke snus på alarmen din sånn 5 ganger før du står opp. Og da lærer du hjernen din til at sånn er det. Og det tar lang tid å vende om på det og la de banene der dø igjen, da, for de må erstatte det med noen nye baner. Da. Og det tar lang tid å bygge opp de banene der. Mm. Men det som er en hack da, på det greiene her, også, er jo at vi snakket om det i andre episoden, eller var det kanskje første også, det med at at hjernen ikke vet hva som faktisk skjer med deg, og hva som er oppe i hodet ditt. Så underbevisstheten din vet ikke forskjell på det. Så når du opplever en ting, enten om det er et minne du har av en ting, eller om det faktisk er noe som skjer deg i det øyeblikket, så vet ikke hjernen din forskjell på det da. Du kan tenke når du har disse negative tankene og tenker at du ikke kan få til ting og ditt og datten da. Du får de nevronene til å fyre, de lager de banene og bygger de sterkere, og alle de banene her forteller deg hvor dårlig du er og hvor lite du klarer å få til. Da. Mm. Så da må man bare prøve å bryte ut av det tankemønstret der og prøve å tenke positivt. Da. Tilbake til den sirkelen der. Tilbake til den sirkelen, ja. Og rett og slett, du må jobbe med tankesettet ditt da, og tankemønstret ditt, og så vite at hver gang du tenker en positiv tanke da, så fyrer de der banene der, og så starter du å bygge et lite nettverk som kan få deg til å se de tingene også. For altså, det er jo en annen ting, og det med målsetningen. Altså, når vi fokuserer på et eller annet, så er det noe sånn som 88% av ting rundt oss, det legger vi ikke merke til. Så det er sånn som, jeg ser jo ikke kaffekoppen din nå, jeg ser litt rann at du beveger på hendene dine, når jeg ser deg i øynene nå, da, så ser jeg noe bevegelse i hendene dine, men det er veldig diffust da.
Så det 88% av tingene rundt deg, det får du ikke med deg. Så det betyr at det der du har rettet blikket ditt, da, det de tingene der du får med deg. Da. Fordi vi mennesker har jo et veldig fokusert syn. Mm. Så vi ser snevert, men vi får med oss et stort område, men alt liksom på utsida av et visst område er veldig diffust. Men det betyr at med målene dine, hva du orienterer deg etter, er de tingene du ser også. Da. Så hvis du hele tiden driver og forteller deg selv negative ting, om hvor dårlig du er, hvor lite du kan få til, hvor tungt alt det er, hvor lite tid du har, og hele den pakka her, så skaper du det nettverket som gir deg unnskyldninger, og du ser bare problemer. Da. Mm. Det er det du faktisk... Det er jo det du forteller deg selv hele tiden, om hvorfor du ikke klarer å få til ting. Mm. Da klarer du aldri å se løsningene heller. Så man bare switcher om, prøver å bryte ut av det, da, selv om det er vanskelig, da, og prøver å tenke positivt. Og da vil du starte å se muligheten også. Da. Ja, for hvis du da bare velger en dag hvor du skal bryte ut av det mønstret her, for det er jo nettopp det du må gjøre. Du må bare, egentlig, så skal du bare gjøre det nå. Mm. For det er jo det er mange som gjør med trening og med kosthold og sånn, jeg skal begynne etter mandag, eller begynne etter nyttår, eller ikke sant? Ja, nyttårsforskjett er noe av det dummeste jeg vet. Ja, det er det dummeste jeg hører om, så bare sånn der, jeg skal begynne å trene til neste uke. Ja, men hvorfor ikke i dag da? Ja. Altså, hvorfor ikke? Men når du først bryter ut av den her onde spiralen, eller cirkelen du har havnet opp i, så handler det egentlig om å koble positive følelser til de handlingene du gjør også da. Så hvis du for eksempel, som eksempelet ditt da, står opp klokka 8 hver dag, og så har du bare bestemt seg, nei, nå, i morgen, skal jeg stå opp klokka 6. Og så er det dritungt, men du kommer deg opp, og så gjør du det du har lyst til å gjøre, og så må du bare fokusere på den gode følelsen du får etter å ha klart det da. For det merker jeg, som vi sikkert har snakket om før også, at når jeg faktisk klarer, eller ikke faktisk klarer, for det går egentlig hver eneste gang nå, men når jeg gjør det jeg har avtalt med meg selv, da, og forhandlet ferdig med meg selv, at jeg skal gjøre, så har jeg en sånn god følelse, og den tenker jeg på egentlig hver dag. At jeg tok det opp som et eksempel her tidligere, at jeg plystrer da, når jeg er på jobb, enkelte steder, og det tar jeg meg litt i. Og det har jeg på en måte koblet sammen med det å gjøre de riktige valgene. Da. Ja. Så faen, hvis du står opp tidlig, André, og gjør det du har lyst til å gjøre, så kommer du til å plystre. Ja. Det er litt sånn et verktøy jeg har, da. Og så kan man kan jo lage sine egne verktøy også, men det handler om å bare sette fingeren på det du skal gjøre, og så bare gjør det. Og så fokusere på de positive sidene med de valgene du gjør. Mm. Om det er å stoppe tidlig, om det er å gå og trene, eller om det er å velge mat som er bedre for kroppen din, hva det enn måtte være, fokusere på de positive effektene det har for deg og de rundt det. Mm. For det du også er inne på der, er jo det med samvittighet egentlig, for du lytter jo til samvittigheten din, og når du har gjort det du skal, så har du god samvittighet, og du føler deg ekstremt bra, mens gjør du ikke det, så får du dårlig samvittighet. Og jeg tror det også er et veldig nyttig verktøy, da, å faktisk prøve å høre mer på samvittigheten din da, fordi vi alle har tatt noe valg som vi egentlig kanskje visste at det var ikke helt det vi burde gjøre, og det trenger ikke være så alvorlig da, men du merker at kroppen din sier liksom at det her var ikke det valget du egentlig skulle tatt, og så trøkker du bare den følelsen ned, ikke sant, og prøver å bare ignorere den, og så forsvinner det etter hvert da. Mm. Men jeg tror det kan være et veldig nyttig verktøy å prøve å høre mer på samvittigheten din da, og faktisk, men det krever jo litt da, for da får du det. Du får jo det slaget i trynet, og du må faktisk anerkjenne at du gjorde ikke det du egentlig visste selv at du burde gjøre i det øyeblikket. Mm. Så du feilet deg selv, rett og slett. Mm. Sokrates, han... Det var det. Ja, Sokrates, jeg mener det. At han bestemte seg for det å bare lytte til samvittigheten sin, og ta alle valgene sine basert på det. Da. Og han gikk rundt og pratet med... alle folk da i den byen og drev og spurte de spørsmål og fikk dem til å tenke selv da, og der likte de som styrte det veldig, veldig dårlig, så de ga han egentlig en mulighet til å rømme byen da før de på en måte skulle henretten da. Så de sa at de kom til å bli en rettsak da, og hvis det mest sannsynlig utfallet av det, så de ga han på en måte en mulighet til å stikke av da, men han bestemte seg for å bli. Fordi samvittigheten hans fortalte han at det er ikke riktig å stikke av gårde nå. Ja. Og vi snakker jo om han fyren her den dag i dag. Så, så han gjorde noe riktig? Så jeg tror det kan være ganske mektig hvis du kommer virkelig i touch med samvittigheten din. Da. Jeg tror det kan,
krever mye i starten, for da må du faktisk anerkjenne alle de dårlige vanene du har. Da. Ja. Og det er nok ganske mange når man faktisk virkelig begynner å virkelig grave og begynner å prøve å få fram de her, da. Så tror jeg det svir litt. Jeg vet at det har nok gjort det med meg selv også. Ja, absolutt. Så hvis man går inn i de vanene man har i dag, men også hvis man skal ta en liten sånn... ta et blikk tilbake i tid da, hva alle de valgene man har tatt tidligere, så vil du også finne noen skjeletter i skapet. Og, ja. Ja, så, ja, så, nei, absolutt godt verktøy. Vi har masse verktøy, og det tror jeg vi kommer til å presentere litt hver gang vi har den podcasten her også. Og det er jo helt genialt, for hver gang vi møtes igjen da, så kan vi dra frem den her verktøykassa, så ta opp et nytt verktøy, eller verktøy vi har snakket om tidligere, for å bare påminne hverandre. Det her er lurt å ta med seg i hverdagen. Så absolutt. Er det tid for å reflektere litt, eller gå videre på neste uke, eller? Ja, vi kan godt kjøre på med uka som kommer. Jeg kan ta det kjapt først. Ja. Nå sitter jeg jo egentlig bare og venter på at det skal komme ut, da, som jeg var inne på. Så ja, det er egentlig det jeg gjør. Men jeg sitter ikke bare og venter, da, men Nei. Det er det i forhold til den appen. Da, så driver jeg og holder på med den der treningsloggen. Så det er treningsloggen egentlig går med... Ja, for fullt nå da. Så driver jeg og skal pusse opp soverommet hjemme. Ja, så det er jo litt greier der også. Men det merker jeg, det er litt vanskelig, for der har du igjen dette med tid og... Prioritering. Ja, og så er det sånn, og jeg har litt dårlig samvittighet for det var på en måte en av avtalen jeg og Sofie hadde da, at det soverommet der, det skulle være pusset opp egentlig før og flyttet inn. Og det har ikke skjedd i det hele tatt. Så jeg har litt dårlig samvittighet for det, så vi bestemte oss for at nå skulle vi gjøre det da. Men jeg merker jo at å jonglere det med jobben og app-greiene og alt annet da, det er krevende. Det er litt tungt, og så synes jeg ikke det er så gøy da. Jeg synes ikke det er gøy å pusse opp, jeg. Altså, stekker og, altså, ja, jeg vet ikke, jeg bygde en veranda i sommer, og det var en ekstremt kul følelse når du er ferdig. Mestringsfølelse. Ja, veldig, og det var morsomt å se det. Underveis, og ja, jeg er helt enig. Så det var på en måte, det var en litt artig prosess da, men det er sånn, det er ikke bare greia mi egentlig. Nei, du gjør ikke det neste sommer. Det blir ikke en sommergreie for deg. Nei. Å bygge hverandre. Nei. Så den oppfysningen med soverommet, jeg får bare gjøre det meste selv, men jeg kommer til å sette bort noe av det. Så får man bare veie opp litt da. Så ja. Så jeg merker at det er litt vanskelig akkurat den der med å prioritere tidsbruken da, og finne ut av hva som er riktig der. Så jeg får diskutere litt med samboeren og høre hva hun blir fornøyd med av fremgangen der, og så får vi ta det litt derfra. Ja. Men det er jo et... Ja, det er fint å ha et prosjekt sammen nå da. Nå vet jeg at hun er jo inkludert i veldig mye i livet ditt, så det er jo superbra. Men soverommet er jo også et prosjekt. Og det er kanskje mer hjertebarnet hennes enn ditt akkurat nå. Ja, altså for å være ærlig, altså jeg kunne jo ikke brydd meg mindre. Altså hvis forstå var rett, hadde vi hatt et nyoppustet soveromm og med fin skapplass eller pakka her, så ja takk. Jeg hadde jo ikke sagt nei til det. Men hadde det vært opp til meg, så hadde jeg pent drøyen med den oppussingen. Ja. Men når det er ferdig, så det blir jo dritnice. Det blir dritnice. Ja, så det kommer til å bli bare glede da. Men ja. Det er en hassel akkurat nå, liksom. Jeg skjønner det. Ja. Skjønner det. Det er mye man skal vie sin tid til i hverdagen. Så, nei, det er ikke lett å jonglere alt sammen hele tiden. Men vi må bare bruke sånn som vi har snakket om nå da. Bruke de verktøyene vi har til å få det til. Ja. Til å få det til å gå ihop. Samvittigheten, blant annet, den kommer jo inn der. Ja, absolutt. Den gjør faktisk det. Men da tenker jeg litt til det med å begynne å skrive hva du har lyst til å gjøre dagen etter. Bare de småtingene, for da blir det litt lettere å holde deg svarlig for det også. Den dagen så skriver du at i morgen så skal jeg holde på med oppvisningen. Jeg skal gjøre de to tingene, for eksempel trene, og så skal jeg holde på med oppvisningen. Og da er det det jeg skal gjøre den dagen. Det er ikke app-utvikling på den dagen der. Og da vet jeg det da. Og da kan det heller være app-utvikling dagen etter da. Ja.
Og da slipper jeg å gå stress over det momentet. Skulle jeg egentlig, ja. Ikke sant? Ja, for da kan jeg lede meg på kalenderen og vite at ok, i dag har du satt av tida til det, bevisst, ja. Det er et bevisst valg, og i morgen så fortsetter du med det du egentlig hadde lyst til å gjøre. Ja, det kommer. Ja, så jeg tror det blir å jobbe med de tingene der, og da sette de målene for dagen etter og prøve å danne meg en liten rutine på det. Så det blir også en del av uka. Så det er liksom små mål egentlig. Ja, ja. Kult da. Ja. Gleder meg til å høre neste mandag, ja. Hvordan det har gått. Ja, det blir spennende. My turn? Yes. All right. Jeg skal levere inn en skisse i løpet av denne uka her, på hvordan jeg vil at prosjektet mitt skal se ut, ja. Rett og slett. Så det er uka, egentlig. For da begynner ting å ta form, og da kan man starte prosessen for real. Mm. Så det er egentlig, og det er jo ganske stort da, fordi når du har ting skrevet i stein om hvordan ting skal se ut, så er det ikke bare å rive ned. Det blir som å pusse opp til den der soverommet, du gjør ikke det tre ganger i løpet av et år, liksom. Nei, det er sant. Ja, så det skal jeg vie en del tid til denne uka her. Ja, for nå må du finne ut hvor mange kvadrat du trenger. Ja. Ja, for du har på en måte så mange kvadrat, og du kan, som du har tilgjengelig, men yes. Så er det en pris per kvadrat. Riktig. Og da må du bestemme deg for hvor mye arealet du har lyst til å bruke. Riktig. Ja. Og hvordan jeg skal fordele del av arealet, da, hvordan rommet skal fordeles, og hvor ting skal være, rett og slett. Ja. Og det har jo mye å si i forhold til rør og avløp, og ikke sant? Det er jo masse greier her. Ja. Og tenke litt fremover også, da. Og det her er jo ting som skal gå opp i Excel i tillegg. Det er jo, det koster, ikke sant? X antall kroner per kvadratmeter. Mm. Og da, jeg har jo lyst til å ha det størst mulig, for jeg har lyst til å gjøre mest mulig med det, og ha muligheten til å bruke det mest mulig. Men selvfølgelig, det skal gå opp i Excel. Ja. Så det skal jeg sitte og jobbe litt med nå. Hvordan, bare så nysgjerrig spurt, hvordan er tankeprosessen din i det her? Altså, det skal gå opp i Excel, ok, går du i Excel først, ser hva er det du har budsjett til, prismessig, og finner en størrelse ut fra det, eller tenker du, sånn her ideelt har jeg lyst til å ha det, hvor stort blir det her, og så går du motsatt veien og sjekker hvor mye må du krympe det her med, altså, hvordan går du fram? Sånn jeg har gått fram til nå, det er å se hvor, altså hvor stort areal trenger jeg for at jeg skal ha et tilbud som er godt nok, da, som er bra. Og egentlig jobbe ut ifra det, og så blir det da å prøve å plassere tallene inn i Excel ut ifra det. Da. Mm. Så jeg har et minimum krav egentlig på størrelsen, og så tenker jeg å utifra det igjen optimalisere og egentlig få plass til mest mulig da, i skissa mi, sånn for eksempel jeg har jo flere ting jeg har lyst til å ha med der, sånn i forhold til lounge, mulighet for å ha en liten kaffebar eller noe sånt nå, te, ikke kaffe men te. Mm. For det er frarådet i forhold til floating da. Ja, sånn ja. Ja, du skal ikke drikke koffein før du legger deg i tanken. Nei, det er jævlig mye koffein i te også. Ja, det er det jo. Ja. Ja. Da blir det smoothie da. Koffeinfri da. Koffeinfri. Ja, te og kaffe. Te og kaffe, også smoothie. Ja. Ja, så det er litt sånne småting som jeg må få plassert inn i lokalet her. Det kommer uka til å gå med på nå, og så får høre meg litt rundt og hva andre har gjort og hva som er å anbefale, da. Mm. Kult, da. Altså, ja. Det der er jo en fet ting å holde på med, da. Altså, ja. Det er sikkert litt spennende, da, for da du låser det jo litt, holdt jeg på å si, som du sier, da, hvordan det skal være. Men nå har du jo virkelig tida til å bruke fantasien din, da. Og, ja, og se litt, og kreativiteten. Ja. Ja, ja det er egentlig det. Så deadline for å levere inn det her er egentlig for meg selv, da. Jeg har ikke fått noen deadline fra noen andre, men det er innen fredag. Ja. Og da får vi se hva som skjer etterpå, for da får jeg tilbake en skisse ferdig, eller rentegnet, skisse fra han jeg har dialog med. Mm. Veldig spennende. Og
Ja, jeg tenker jo, jeg har flere ting på tapetet da, i forhold til det lokale her, så, som jeg gleder meg til å utbrodere litt. Det er jo, ja, jeg har på mållista mi da, så har jeg jo, jeg har satt opp tre hovedmål som for meg fremover, eller for, for mine prosjekter. Det er å starte AS mitt. Mm. Afloat AS. Mm. Fett. Da er det der ute. Ja, det er kult. finne lokale. Så den kan jeg egentlig delvis sjekke av. Og så er det å skaffe det jeg trenger av finans. Mm. Og så er det å skrive kontrakt da, på lokalet. Ja. Så det er nummer én. Og så har jeg et punkt nummer to. Og det er på en måte en underavdeling av Afloat. Og da er det under mål nummer to, så er det delmål på å finne eller inkludere i lokasjon. Finne ny eller inkludere. Og så etablere den driften. Og så har jeg et punkt nummer tre, som er classified inntil videre. Ja. Som vi kan snakke om etterpå. Ja, kult. Men det er ekstremt bra da, bare å få satt ned målet da, for å skrive dem ned. Det er, absolutt. Ja. Jeg, også det å sitte og snakke her på podcasten, det, jeg blir liksom litt shaky av å sitte her og snakke om det. Det er litt kult. Ja. Det er moro her. Ja. Det er det. Spennende. Ja, det er det. Uten tvil. Ja. Så, men det blir jo veldig gøy da, og det kommer til å bli bra det. Det blir veldig spennende. Det gjør det. Ja. Neida, det er bare å tenke positivt. Det er det vi har snakket om store deler av dagen. Forhandle med seg selv, tenke positivt, bruke verktøyene vi har. Noen siste ord før vi tar kvelden. Nå har vi holdt på i lengst hittil, eller? Hæ? 1.41. Å, det er nok. Ja, nei, da, jeg har ikke noen ord, altså. Vi er tomme. Ja, nei, men det var hyggelig. Det ordnet seg det her også. Så Vegard kommer sterkt tilbake neste gang. Det var kjempehyggelig. Vi har savnet deg, Vegard, men vi har overlevd. Yes. Vi prekas. Ha da. Ha da.